Her inne så har vi en serie som er over 40 år med oppskrifter for hva de gjorde på husmorskolen hver eneste dag. Og da kan vi ta oss og sjekke 1962. Der har vi den. Her har vi 12. desember. Det var en onsdag. Men så her da, middag. De hadde julebord. Og her var det da stekt gås. Det er rosenkål, det er, hva mer har de? Epleskåler med tyttebær, surkål, sylterull og mimosa-salat. Dette var virkelig spennende, og stekt gås tror jeg er veldig sjelden jeg har sett i juleoppskrifter i Norge i det hele tatt. Så det var en interessant dag.